Hei, Vivian her. Jeg skal vise deg noe som kalles for crosshairs, eller hårkors. Og om du har minst designer edition, så har du med dette her. Og den ligger oppe i rutenettet, grid. Her har du noe som heter ruler først. Det er jo da linjalene her, som man kan bare trykke av og på. Og så under den så har du noe som heter crosshairs. Det er også bare en av og på-knapp. Så når du går ut på bordet her og utover matta, så ser du at du har fått et kors som henger med pilen. Og det er for at du skal kunne se eksakt hvor du er hele tiden. Så om du ser på linjalen her oppe og på siden, så kan du se eksakt hvor du befinner deg. Så skal du ha på 200 der oppe og 100 her nede. Der, så er det akkurat der, og så vet du at da kan du begynne å dra ut noen ting herifra. Så kan du også dessuten måle deg fram til forskjellige ting. Om du skal si du skal tegne en firkant, og den skal gå fra 50. Du ser jo her oppe, den begynner på 0 lengst ut på matta her, eller lengst ut på den delen du kan kutte ut av, der man kan ha materiale. Så har du 0, 50, 100, 150 osv. Og så vet du at den her skal ligge på 50-50. Da går du ned så det ser, så du ser linjene på linjalen 50 oppe og 50 på siden. Og så kan du begynne å dra ut firkanten derifra. Og så kan du dra den da til for eksempel 200 der oppe og 150 der nede. Så, da har du også noen ting som viser deg hele tiden hvor på den her hvor på matta eller hvor på materialet du befinner deg. Så den kan være en ganske god hjelp. En del syns den bare er veldig irriterende at det er noe som henger fast i pilen hele tiden. Men ja, den kan som sagt være til god hjelp når du skal måle deg fram til ting, og du skal tegne opp noen ting som du vet akkurat hvor de skal ligge hen. Så er det bare å tegne opp til 200. Så kan du tegne opp neste, så vet du at da kommer den akkurat på samme sted, på 200 der. Nå har du jo også den her griden. Altså rutenettet. Den er jo også til hjelp, men den kan kanskje bli litt rotete å se på for en del. Så istedenfor den, så kan du da måle ut med crosshairs. Ok. Hei, hei.